dere driver bra med meg, og what? Ok, nå lurer dere på, hva er det du driver med, og du er helt pynta. Det er fordi om straks så skal jeg feire bursdagen min, 18-årsbursdagen min, yay! Jeg vil takke alle dere som gratulerte meg, og det dere skal få i dag er et lite glimt på sånn DIY på hvordan dere kan ha, for eksempel lage deres egen DIY-futterbud, og så videre, så håper dere liker det. For å finne de store bokstav- og tallballongene som man finner på Tumblr, søker du på Foil Number Layer Balloons. Jeg har egentlig tidligere laget en video der jeg gir dere tips på eBay-shopping, så dere må sjekke den ut. Ok, tilbake til ballongene. Du kan nå velge den du synes ser best ut. Jeg tok den flest folk har kjøpt fra. Her ser dere det store utvalget av folieballonger selgeren tilbyr. I dette tilfellet velger jeg tallet 1 i sølvfargen. Når det kommer til størrelsen vil jeg ha den største, som er på ca. 1 meter i høyde. Det er veldig viktig at du alltid sjekker totalprisen per ballong, og hvis du ikke vil betale frakt, sjekker du at det står free shipping. Som jeg sier på eBay-tips-videoen min, liker jeg alltid å sjekke hva slags tilbakemelding selgeren har fått i forhold til produktet jeg har tenkt å kjøpe. Så er det bare å kjøpe en og en ballong! Når det kommer til fylling av ballongene, er det egentlig vanlig å fylle det opp med helium. Men jeg hadde dessverre ikke helium der og da, så jeg fylte det med en stikkepumpe. Tuppen setter du mellom den blåe og den gjennomsiktige plastikken. Og ja, vær forberedt på at det kan ta sin tid. Spesielt de største ballongene, men du trener av musklene. For å lage disse kule DIY-futterbudstasjene må du velge først og fremst hva du vil ha. Jeg valgte å bruke noen emojis. Jeg lagde en kollasje og printet den ut. Når det er gjort, klipper du selvfølgelig ut de ulike emojisene. La oss si at vi bruker kronen for eksempel. Du snur den og setter på en pinne på siden ettersom det er pinnen man skal holde når man skal ta bilder. For å sette pinnen fast til papiret setter du fast litt det man kaller blue tack, som brukes vanligvis for å henge opp plakater. Jeg vil jo selvsagt gjøre litt mer ut av det, så jeg fant disse minipapirtavler, hvis man kan kalle det, på TGR, der man kan skrive på med skritt. Det jeg brukte de for var å klippe det ut som snakkebobler, der man deretter kan skrive på hva enn man vil. Denne foliegardinen finner du også selvsagt på eBay. Hva er det du ikke finner på eBay? Det er bare å skrive Party Decor Foil Fringe på søkefeltet. For bursdagen min ville jeg ha sølv bakgrunn til futterbussen, så det er den jeg valgte. Som jeg sa i stad, husk alltid å dobbeltsjekke pris, tilbakemeldinger, frakt og så videre. Yes, da, vi slet litt med å få henge opp gardinen, men vi klarte det med teip til slutt. Om du skal ha det på en eller annen anledning, anbefaler jeg gaffateip. Hvem vil ikke ha litt snacks rundt omkring på bursdagen sin? Altså, jeg kan ikke gå på fest uten mat. Jeg valgte å ha litt potetgull her og der, og for å stashe det litt opp, kjøpte jeg popcornbokser på TGR. Video, hvis jeg har gjerne gitt den, så power!
18. Og jeg håper ikke dere likte denne videoen. Og da ses vi neste video. Ha det! All I do is me.